Tusen takk. Ja. Du må fortelle litt om dem da. Hva er fellesnevneren for bildene dine denne gangen? Nei, altså det er vel den tråden jeg som regel spinner, og det er jo hvordan vi lever og hvordan vi forvalter og hvordan vi forholder oss til hverandre. Og det er klart, det har vel kanskje blitt mer aktuelt enn noen gang da, i disse tider. Så jeg har vel vært innom årets store tema også. Det har jeg ikke klart å unngå. Koronapandemien? Har nok kommet inn i mine bilder det også. Ja. Men det, hvordan har denne pandemien påvirket deg som kunstner? Det er klart det har vært et hektisk år da. Kanskje ikke først og fremst som maler, men som småbarnsfar. Så jeg har jo vært hjemme nesten et halvt år med barn på full tid, og det er klart det krever jo sitt det. Og så har det vært å bare manne seg opp og sette i gang en maleutstilling etterpå, når skoler og barnehager var i gang igjen. Men du stiller ut nå sammen med noen andre skikkelig store, kjente norske kunstnere. Hvordan føles det for deg? For du er jo fortsatt ung og fremadstormende, må man si. Vel, vel, ung og ung. Nei, det er klart, det er jo et veldig godt selskap og en ære det å kunne stille ut med store navn. Og ikke minst veldig gøy å kunne stille ut på Soli Bruk da, få et eget hus. Her er det jo mye aktivitet og en mulighet til å nå nytt publikum, så det er jeg takknemlig for. Men jeg vet at samlere, det er liksom en gjennomgangstema i mange av bildene dine. Kan du ikke forklare det for oss litt? Jo, det var jo ved et tidspunkt så kom jeg over en tekst om Freud. Freud sa det at vi er alle født samlere, og at vi da som individer utvikler denne evnen gjennom livet da. Og noen utvikler den kanskje mot en mer grådigere variant enn andre, og at det er alt oppsluken etter hvert da, eierskapet. Og det liker jeg å male om da, og diskutere i maleriene mine. Men du, hvor lang er den prosessen fra du begynner å tenke på et bilde og til det du begynner å male? Kan du fortelle litt om det? Ja, noen ganger er jeg jo heldig da. Da ramler alt på plass og det går ganske fort. Men ofte så tar det lengre tid og mye tankevirksomhet rundt det da, før jeg egentlig begynner å male det helt tatt. Og så bruker jeg mye modeller, som også er noe vi viser under utstillingen her da. Litt av arbeidene som ligger i forkant av maleriene. Og da kan det gå fort en måned før jeg klarer å ferdigstille et bilde med alt det innebærer da. Mm.